Søt liten valp du har. Søt, ja. Ja. Kjempesøt. Do you wanna break? You made a fool of me, and it hurts, baby, it's so plain to see, but I'm in it. Nice. Jeg heter Brynjar. 21 år gammel, og 6 måneder siden så kjøpte jeg jo de her, og tida etter det, det har vært preget av mye. Hele sommeren gikk jo i snekring, snekker og ble ferdig med det i midten av august. Og jeg tenkte jeg skulle starte denne filmen med å fortelle litt om meg selv. Jeg har holdt på med å lage filmer i snart 10 år. Jeg har laget mye forskjellig med masse forskjellige hobbyer. Og det har vært en stor lidenskap det å formidle, fortelle og vise. Og så da for 4 år siden når jeg begynte med hundekjøring, så visste jeg ikke lenger hvordan jeg skulle gjøre det. Den der filminga, den der fortellinga som er min lidenskap. Og ja, knuste kamera rett etter at jeg hadde bygd den hundegården, så jeg fikk ikke filma noe. Nei. Men jeg kan komme på 1000 unnskyldninger til. Den egentlige unnskyldningen er at det er vanskelig. Det er kreativt, utfordrende å lage en film av hundekjøring. Jeg kan ikke elte kamera, jeg kan ikke kjøre fra det, jeg kan ikke gå bak vogna, og jeg vil ikke stoppe spannet hele tiden, for jeg, altså, det er jo viktig å få trent riktig. Siden nå har denne unnskyldningen at kamera knakk, tenkte jeg vi kunne gå litt tilbake i år og fortelle litt om sesongstarten, for den har jo vært helt sinnssyk. Og nå er vi i midten av september allerede, og tok med jukselappa, for det har skjedd mye crazy greier. Jo, kan vi begynne med trollvogna. Jeg kjøpte jo en gammel sliter av min gammel onkel som dessverre måtte gi seg med hundekjøring. Egentlig første tanken det var med en gang, vi må bytte hjulene. Vi må ha større hjul. Da fikk jeg tips fra 2 rutinerte hundekjører her i Tana om den perfekte løsning. ATV, tilhengerdekk. Han bare skrev ned et tall, kjøp den på en lapp, og så for jeg til butikken, ga lappen, og så bestilte de dem 6000 kroner. Og det var jo litt sånn overraskende pris, men de ruller godt. Så jeg fikk satt dem på, snudd felgene, og så passet dem jo faen ikke. De her gamle ventilene som var lukket, de tok jo i bremskaliperen. Hørte litt med de her luringene, og sa du må sveise. Og jeg kunne jo ikke sveise. Så til slutt så fant jeg ut at jeg kan klippe dem av, og så bare tette det med Sikaflex. Så jeg har Sikaflex, og sikkert en halv tube med Sikaflex, der hvor gamle ventilene var. Kjørte nå en 15 bil på det, og det holder jo. Jeg tapper ut enda mer luft, sparer litt bremser, sparer litt hjullager, sparer peng på sikt. Det var en god greie. Så, hjulene var på, første turen var kjørt, og så var det på tide med tur 2. Der fikk vi stønt da. 11:30 fredagskveld, traff en rotten stubbe, rev stubben ut av bakken, og styrestaget det var bøyd helt. Tenkte vi kjøre litt til? Nei. Første karen jeg ringte, han var ikke kjørbar, og neste karen hadde lagt seg. Så han fikk jeg heldigvis tvunget opp på senga og koblet hunden over på ATV og kjørte hjem. Hentet vogna med traktor. Så stod jeg uten vogn, stod uten doning. Måtte egentlig bare begynne å finne ut hvem skal jeg prate med nå. Heldigvis hadde han Ronny, nye hundekjørelærer på Tana videregående, vært i Tana i sommer og elta ATV-en sin her. Og da, i begynnelsen av september, så kom endelig de to nye styrestagene fra Troll. Hei, det er Brynjar. Den her T-en som styrestagene festet i, den er jo skjev som bare juling. Nappe den ut, skru ut bunnplate og skru ut alt sammen. Få den inn på ny, så blir det kanskje en treningssesong med Trollvogn. Det er mye hokus pokus i en oppstartsperiode. Det er gøy å kjøre rundt. Send et bilde av den dingsen, og så på svar da, ja. Den blir skjev når den er knekt, du må sveise. Ok, jeg kan ikke sveise. Ny runde med telefonen. Horizon, kan du hjelpe meg å sveise? Heldigvis kunne han faktisk det akkurat den dagen da. Viste meg med sveiseapparatet, og så sa han ja, du får sveise, du fikser. Kjører jo med den fortsatt, så det var veldig, veldig kult. Fikk jeg endelig prøvd å sveise. Med den sveisa og i orden, så bringer det meg jo egentlig til hvor der jeg er nå. Nå er jeg hjembygda på hytta. Jeg er for aller første gang med hundespann. Og egentlig så var jo planen å bygge en kasse bak på bilen. Det er mye egentlig å være planen. Så jeg fikk et godt tilbud på denne her. Det må bare pusses opp litt. Og jeg håpet jo at jeg kunne kjøre, men litt i hvert fall før jeg måtte pusse den opp. Den skal ikke bare pusses opp. Den er helt trygg nå, for det her har jeg jo brukt tid på å forsikre meg om. Men det som jeg også vet er at før jeg kjører neste tur, så må jeg sjekke alle de samme tingene en gang til. Det blir jo neste prosjekt. Jeg håper å få gjort det nå i løpet av høsten, for hvis ikke så har jeg ikke henger. Men den funker nå. Jeg kommer igjen til hjemplassen, fikk satt opp hundene her.
Vært her i 3 dager nå, og her er ikke veldig mye trær. Det er faktisk nesten ingenting. Så jeg hadde fått sett et sånt patent fra en gammel hundekjører om jordanker. Store, svære teltplugger, halvmeter lange teltplugger. Og så slår du denne i bakken med slegga, og så trekker du dem opp når du er ferdig. Og de holder faktisk utrolig godt. Siden hadde jeg lært meg å sveise med han snille kollegaen min på trollvogna, tenkte jeg at skal jeg prøve å sveise det her også. Og det var egentlig starten på min første sesong som hundekjører. Det har vært helt vanvittig, det har vært helt sykt. Nå er jeg så heldig å få være hjemme. Lillebroren min, Brage, han er med meg på hver tur, og vi koser oss egentlig bare, så vi skal kose oss i en dag til eller to, og så pelle oss hjem. Ja? Ja. Du må bli med, sånn. Får vi filme at vi også er med på tur med hundene, ikke bare hundene her? Ja, det er ingen bakgrunn. Nei, ja. Nei, vi får kjøre videre. Ja. Ja. Hvordan går det? Går det bra? Og du? Og du, kompis? Ja, bøkken! Ja, flink! Og videre, er du varm? Åh, ja, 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 kose! Ja, kose! En hos, Jan? Ja, nei, jeg trenger ikke kos. Ja, Balder, har du det gøy? Ja, ja, Paul. Ja, flink! Ja, Ellen. Flink jente, altså. Hei. Ja, så fin! Ja, så fin! Oi! Hei, begynner dere å bli klar? Hvordan er det på hundetur? Svært gøy. Svært gøy. Herregud. Det har vært en liten tur hjemme og spist. Så ser jeg den ene står og hopper på gjæret inn mot sauene. Før neste tur så bytter vi ut alle de her sjaklene med gode stødige. Det synes jeg ikke var noe morsomt. Det var ikke noe gøy, Nina. Det var ikke noe gøy. Nei, flink du var å komme til meg. Ja, flink du var. Ja. Og nå når jeg går videre, ser på fågelen her. Han står ikke mye trygt. Jeg vet jo fra erfaring med de her andre sjaklene, de holder på å si vanlige. Hvis du ikke strammer dem med tang, så holder de ikke litt. Men de her har jeg strammet med tang. De holder ikke da heller. At den driver hele tiden og bryter inn mot midtlina. Antageligvis setter sånne inn til hunden. Men ikke inn til nattlina. Det er ikke god butikk. Må sjekke alle sammen. You made a fool of me, and you best believe I'll pay you back. Nei. Det skal du ikke. I all verden. Hæ? I all verden. Du har gjort det. Butikket. Han kutter seg. Han rett og slett kutter seg på foten. Nei, hunden der altså. Startet sesongen med å kutte seg på begge frampøtene. Nå har han kuttet seg på bakfoten nå. Satan virre her. Og du som liksom skal være så god. Det synes ikke så veldig, veldig godt, men det er jo tredeputen revet av hele siden her, og så egentlig ganske greit sår. Jeg sprayer på noen blå spray, og så vil jeg ikke ha den på nattlina uten noen andre hunder på den, for de surrer seg jo løs på noe vis, så. Videoen blir å se ut i fremtiden, det vet jeg ikke, men jeg er for glad for at jeg har begynt. Jeg håper at det er noen der ute som setter pris på det,
får ha en god høst videre, så snakkes vi snart. Bye bye.